President, jeg er en borger, derfor er jeg borgerlig. Jeg er for å fordele makten på flest mulig hender. Jeg tror ikke at politikere har spesielle nådegaver i kraft av å være politikere. Mennesker er feilbarlige, uansett hvor mye makt de har eller hvilken posisjon de har. Noen menneskers feilvurderinger skal ikke gå ut over alle, og mange menneskers feilvurderinger skal ikke gå ut over få. Jeg har respekt for mindretall, derfor er jeg borgerlig. Jeg mener at familien er grunnstenen i vårt samfunn, og jeg vil ha politikere så langt borte fra familiene som mulig. Det har med respekt å gjøre. Respekt for annerledeshet, respekt for at folk velger forskjellig, og respekt for familiebånd. Derfor er jeg borgerlig. Jeg tror på ansvar, at vi har et felles ansvar på samfunnet, og at vi må forhindre utenforskap, hjelpe folk som har mistet fotfeste. Samtidig har hver enkelt et ansvar. Det norske samfunnet drukner i en flom av paternalisme, vedtatt i denne salen. Dessverre så innser jeg at mye av den paternalismen er irreversibel. Men jeg mener ansvarsbegrepet må gjenreises, og derfor er jeg borgerlig. Og jeg mener at det viktigste regnskapet vi har, det er generasjonsregnskapet. Det betyr en omtanke for velferdsstatens bærekraft. At den er bærekraftig for fremtidens generasjoner. Derfor er jeg borgerlig. President, dette er en borgerlig regjering. Og de endringene vi gjør, enten det er nærpolitireform, skattelettelser, kommunereform, justeringer i arbeidsmiljøloven, mer valgfrihet til familiene, eller opprydningen av NAV, hvor vi tetter hull i sikkerhetsnettet som de rødgrønne lot stå igjen som store avgrunner inn i ufrivillig passivitet, så handler det om akkurat disse tingene, det borgerlige prosjektet. Og dette er en borgerlig budsjettenighet. Vi fortsetter å ta Norge gjennom den langsiktige omstillingen, både gjennom viktige klimatiltak, kortsiktige tiltak for å møte konsekvensene av det største oljeprisfallet på 30 år, og langsiktige tiltak for å ruste Norge for fremtiden, blant annet ved å skatte arbeid mindre, gjøre det mer attraktivt for privat sektor å investere i nye prosjekter og ansatte. Dette er det siste som jeg snakket om der, det er det venstresiden kaller skattelettelser til de rike. Så enkelt å si. En påstand som ikke krever noe intellektuell virksomhet. Ingenting. Bare tomhet. Og så er det alternativet. Det den andre siden har å tilby. Og når de skal prøve å fylle det vakuumet med innhold, så er det en skatteregning på norske arbeidsplasser på 10 milliarder kroner. Eller å påstå at forskjellen på ansvarlig og uansvarlig økonomisk styring er 4 milliarder kroner. President, det er helt tomt. I mellomtiden så fortsetter vi det borgerlige prosjektet.